Programmet presenteres av Orkla Sparebank. Ja, nei, det der var reell glede, det, ja. Scott wants to present you the key. Ja. Hæ? Åja. Come here, please. Skal bodre. This is a key that you've earned very well. I'm so proud of your whole community. I really am. Thank you. Olaf Sigrud and I were talking, and I said, you have not moved a building. You've moved a community to move a building. Yes. Yeah. I agree. Yes. I'm so proud. Yeah. Thank you very much. I only spent 55 years talking in front of this building tens of thousands of times. Mm-hmm. And I've never been as proud as I am right now. I mean, it's just so fabulous. You've done an absolutely fabulous job. I love it. I love it. I love it. Yeah. It's so good. You guys come by and say, hey, can we see the building? 3 years later, you have it. You have it right here. Oh, my goodness. I 1893 så skulle det være en verdensutstilling i Chicago. Og den norske stat, regjeringen, bestemte seg for at det ville han være med på. Og så bestemte de at de skulle delta på den utstillingen med en paviljong som var modellert etter de norske stavkirkene. For å vise frem at Norge har en viktig arv å ta vare på stavkirkene. Og oppdraget om å lage en stavkirkekopi som kunne sendes til Chicago for utstillingen, det var Strandheim bruk her på Orkanger. Denne ble bygd da i løpet av 3 måneders tid midt på vinteren. De hadde veldig hastverk, for de hadde så kort bestillingstid. Og det er ganske tøffe klimaforhold inni Orkdalsfjorden på den tiden der. Og det har hatt bygningstekniske folk her som har vært her, og de skjønner ikke at det var mulig at man kunne klare å sette sammen en så komplisert bygning på så kort tid på den årstiden. Men det var masse folk, og det var masse dyktige folk. Så det var en bedrift bak det her som var veldig langt fremme i produksjonsprosessen. Da. Chicago-utstillingen den skulle prøve å overgå den store utstillingen som er i Paris i 1889, 4 år tidligere. Den ble jo berømt blant annet for Eiffeltårnet. Men i 1893 i Chicago så bygde de om nærmest en hel bydel og gjorde den til en egen by nærmest, som de kalt for The White City. For det var hvite bygninger, murebygninger der her. Den norske paviljongen på utstillingen den gjorde seg noe nok så bemerket da, med det særpreget utseende i forhold til alle de her hvite bygningene som var der. Så når utstillingen var ferdig, så ble mange av bygningene enten da revet eller solgt på auksjon. Denne bygningen ble solgt på auksjon og solgt til en riking i Chicago, som tok den ned og flyttet den litt nord for Chicago til noe som heter Lake Geneva, et slags fritidsområde for rikinga i Chicago. Der ble den satt opp igjen som en slags form for hytte. Han flyttet til Kalifornien etter en stund og solgt bygget som det sto da, i Lake Geneva til en annen riking. Han døde, og så var det en tredje riking som kom inn. Der sto han da til 1935. Da ble han igjen flyttet for andre gang bort i Amerika. Til Wisconsin, for der var det en som heter Isak Dale som holdt på å bygge opp et friluftsmuseum. Over norske innvandrere. Han kjøpte opp hytter og låver og stabbur og sånt som norske innvandrere har satt opp. Og samlet det i en liten dal der som han kalte Little Norway. Dette ble da hovedattraksjon på det museet sammen med norske stabbur og så videre. Og gjennom årene så kom det stadig nye besøkende med norskættede folk da, som ville se det her, fram til 2012. Da har faktisk interessen for det museet begynt å dabbe av så mye at det var ikke lønnsomt å drive det lenger. Så daværende eier, Scott Winner,
annonsert hele eiendommen sin til salgs, inklusive den her paviljongen. Og så har det seg sånn at min barndomskamerat Olav Sigurd Kvåle, han bestemte seg for at han ville reise til Amerika og se den her bygningen. Olav Sigurd Kvåle har gjennom hele oppveksten fått høre at bestfaren, han Peder Kvåle, han har gjort utskjæringer rundt inngangspartiet til paviljongen. Da bestemte han seg for at nå må vi reise til Amerika. Han var til pensjonist og tog med kjæringa si. De dro til Amerika for å se på denne paviljongen og det bestfaren har gjort. Da visste det seg at det var nedlagt. Dette var i 2014. Og alt var til salg, så de hadde et svare strev da, med å få krangle seg inn og få se det her. Men det gjorde de. Og fikk se hele bygningen. Og tøk det her var vedunderlig verk, og at han var litt fortørnet over at nå var alt til salgs. Dette var i september i 2014, og i november så markerte han Olav Sigurd at han fylte 70 år. Og da ble blant annet jeg invitert til 70-årsdagen. Og i det laget så ble det nok så mye snakk om det her paviljongen som har vært laget på Orkanger og stod borte i Amerika til salgs. Og vi sa at nei, vi må prøve å få til dette her. Og få den hjem igjen. So, it would be nice to see it back up in Norway. Yeah. Welcome over. Yes. When that happens. It'll be as emotional in Norway as it is here. Mm-hmm. Okay. All right. Okay. Back to where it's starting. Breaks over. Yeah. Breaks over. Yes, breaks over. Da var jo tida kommet til vi skulle prøve å reise paviljongen på Bårdsjøplateauet da. Og det var jo et spennende arbeid, i og med det at for det første at vi var nødt til å bli ferdig til en viss dato. Det andre var det at de folkene som har vært i Amerika og tatt ned det her, de har gjort en kjempejobb med merking. Det var jo merket så godt, og samtidig folk da, som har tatt bilder. Det var, og de folkene var jo veldig sentrale her da, til å sette opp igjen. Vi var jo ca. 40 mann som holdt på der mer og mindre. Og det var stort sett pensjonister. Og innenfor det feltet da, så var det jo fagfolk på alle områder egentlig. Og det var fra hele dalen, altså den tids gamle Orkdal og Meldalen. Totalt da, når det gjelder hele, ifra dem, det regnet ifra de var i Amerika det da. Og til den var åpnet med kulturministeren en gang, så var det ca. 20 000 arbeidstimer som var nedlagt. På det her. Vi må litt fram igjen nå. Vi står nå i en helt unik bygning på mange måter. Det her er altså den eneste av alle de representasjonsbygningene som norske stat har bestilt diverse verdensutstillinger opp gjennom historien som fortsatt eksisterer. Det er den eneste som har reist to ganger over Atlanteren, fram og tilbake. Den er også ganske unik på den måten at det er faktisk en av svært få bygninger som er bevart fra verdensutstillingen 1893. Og det her er den best bevarte. Utrolig nok så står den i Norge. Den jobben som er gjort her, den kan vi alle si nok om. For at de arbeidsfolkene som var her, de gjorde rett og slett et fantastisk arbeid. For det første så var hele prosjektet en fantastisk idé.
Og så ble det en fantastisk jobb med reisinga i ettertid. Når det er arbeidsfolket og de dugnadsfolket som var her, så kan ikke noen få skrytt nok til dem, tror jeg. My whole life I've been working on this building, and this last week has been the greatest gift of my life. It's really been, I wish my family could be alive to see this. None of us would have ever dreamed that this would happen. And if my mother could be here, none of us would know the circle that this building would have taken. This building has been a part of our family for 80 years. And the conclusion that we have, the story that has been created, one American taking care of the building, and now the community of Orkdal taking care of the building. Programmet presenteres av Orkla Sparebank.